Ja, hola amigos. Akkurat sånn ser det ut ifra trappen foran huset vårt nå. Sitter her og slapper av. Har vært en liten tur ute. Egentlig har vi vært en lang tur ute. Vi har syklet litt, og så var vi en tur innom Bar Abadias. Ja. Fødselsdagshilsene, de bare strømmer på YouTube og på Facebook først og fremst. På Facebook er det jo helt sinnssykt. Jeg er så glad for alt det der. Tusen takk. Ja, jeg får bare klippe sammen noen bilder fra i går og i dag. Vi tok jo største delen av feiringen i går, siden Casanano, som er vår stam. Restaurant for sånne begivenheter, ikke har åpent på søndagskvelden, og der heller ikke karaoken. Vi var jo selvfølgelig og sang karaoke i går kveld også. Men her er altså litt repriser, de fleste har vel kanskje sett det meste. Men ja, sånn er det bare. For vi er litt NRK. NRK er jo repriser. Hei mine venner, det er bare en eneste ting jeg har lyst til å si i dag. Det er min dag i dag, herregud for en herlig dag. Det er min dag i dag. Det er min dag i dag, herregud for en herlig dag. Det er min dag i dag. Tusen takk for alle hyggelige hilsener, for all oppmerksomhet på min fødselsdag. Tusen takk alle sammen. Ja, det var gratis peie det på Bar Abadias i dag. Gratis peie er jo grei nok fødselsdagsmat det. Nei, den tok vi faktisk i går på Casanano. Fordi at de har altså ikke åpent søndagskveld. Da har de stengt for diskans og det personal, så det var vi i går. Just how much we love you.
could fit more perfectly than to have a world party on the day you came to be. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. I just never understood. Ja, då vill jag bara, som sagt, ännu en gång tacka för alla gratulationer jag har fått. Det är inte så rent få. Och så vill jag anbefala kaffebloggen. Kaffebloggen har fått egen kanal på YouTube nu. Och på Twitter. Det är bara att söka till kaffebloggen. Det är ganska enkelt. Nej, för ha en fin dag. Vi snackar sedan. Følg meg på Twitter. Alle videoblogger finner du på arel_blogg. Daglige værblogger og litt om livet i Spania finner du på merida_turist. Alle sykkelturer finner du på bc_merida_. Oversikt over alle blogger finner du på tvarel_live. Alt annet finner du på arel_helgeland. Jeg vil også anbefale å følge Enigma Vektor. Du kan se våre TV-sendinger direkte på livestream.com/aetvmerida.